Daniel, Nuggio. Daniel Nuggio fra vers 24, lät mig läsa. Ti vikur avråddar upp på folk tutt og upp på høyliga stedtun. At fullføre misbrotet og at gjøre enda av synden og at gjøre endursøvning fyrir misgjør og at føre inn avutverande rattvise og at innsikla sjøvnena og profeti og at salva hitt mest høyliga. Vita tessvegna og skina at fra færingene fram av bøyenon at endurbøta og at bygja Jerusalem fram at Messia, prinsenon, skulle være 6 vikur og 22 vikur. Gøtan skal være bygdatter og mureren enn ta i trobelsomon tøyen. Og etter 22 vikur skal Messia være skåren av, men ikke fyrir seg sjálvan, og falskje tja prinsenon som skal komme, skal øyelegge stegin og halgjedomen, og enden herav skal være vi en flau, og framme at endanon av kruinon og øyengar avråddar. Og han skal stedfesta sottmalan vi mengar i øynaviko, og i myare vikune skal han volda slateloffrenon og tilbyaneroffrenon at halde opp hett, og fyrir iverbrøyingene av anstigdom skal han gjøre til øye, alt inntil fullføringene, og hatta avrådda skal være helt oppå hitt øytna. Amen. Således ljøver Guds høylige år, og i føresku King James. Takk og lov. 6 vikur, hatt profetisk tale, hatt profetisk tegnmål som skal tøyast. Altså vikunar deir. 6 vikur til 6 til 4 til 450. Til seg her 450 år avråddar og på høyliga stedtun at fullføra. Gud gjer opp en råknskap her, at fullføra misbrotet, til misbrotet vil fullt lukkas og at gjøre enda av synden, og at gjøre endur søvning fyrir misgjør. Gjør opp råknskap, synden skal være full, men også en endur søvning. Reconciliation. Det bare vi Jesu offre. Og at føre inn avutverande rattvise, det Jesu rattvise. Men det hendte jo Golgata. Og at innsikla sjøvnene og profeti, og at salvet mest høylega. 6 vikur til 450 år. Ja. Så her får vi at Gud har avrått 450 år. Men så sutja vi her, vita tessvegna og skina, fra færingen fram av bøyen at endurbøte og bytja Jerusalem fram at Messia, prinsenon, skulle være 6 vikur og 22 vikur. 6 vikur og 22 til trus og 2 til 2 trus pluss 6 9 trus. Ja, men her stendur her at det skulle være 6. Så her bare 9 trus, og 9 trus fyrir 6 403. Og tar som hava kanna etter, varst du bøye før ut fra Artaxerxes konge, til Nehemia, han gav en løyve affæra til Jerusalem at endurbytja muranar. Og det var i 403 fyrir Krist. Og det var enda akkurat, det stendur her, tja Nehemia, men vi tog til den, og men han var kong og bla bla bla, ta han før bøy ut og Og så råkna der etter at Jesus røy inn i Jerusalem, jeg halte det var satta Nissan, et jødska kalendaren, 4. april, halde bestemt av Og så råkna der etter, til 403 år opp av dagen, at han røy inn, og ta ble han fakna over som Messias. Det sødde Hosianna i haksta himmelen, var sikna over han som kjer med navn i Herrens. Ta fakna av til honom som synen Messias. Alfalchi var samla her til
til hattøyna, veist du. Skulle være 6 vikur og 22 vikur, gøtan skal være bygd attur og muren, enn ta i trobelsom tøyen til her under samtøy Nehemia, veist du, i Gamla testamentet. Ja. Men så manglar en vika ui. Jesus vil skåren av, og han vil himmels. Og alle disse tøyene har manglet seg tjei årene av trångt. Ja, men vi som har alle bøyblene, vi sutter ut i oppenberingen at her er en tjei årene trångt av træt. Hun var dølt i 2 i oppenberingen, 3,5 år og 3,5 år. 3,5 år vi trångt, og 3,5 år vi vrøye. Vrøye, Guds tjei vrøyeskaler. Åren her da Guds tjei lurar. Ja, halleluja. Og det vil si her 6 år etter, og det er atla til jødanar. Det er Guds råkenskaper vi jødanar. Gud skal gjøre opp råkenskap vi tøyr. Og det stender i skriften at vi er ikke atla til vrøye. Men Gud fyrir å være vrøye vi jødanar, fyrir at ei mykja der, men tar fyrir at takk mot Jesus til han kommer atter. Halleluja. Som vi lauser her og i Romerbrevet 11, så skal alt Israel være frelst. De skulle ødel være frelst. Halleluja. Halleluja. Da jeg ber for Israel, så ber jeg om at Gud langt nå må begynne å åpne deres eie. Jeg gjør det må begynne å bli frelster. Ja. Lad oss lese her til Daniel. Nei. Hva er det? Zakaria er det. Zakaria 12:20. Og jeg vil hettla på Davids hus og på Jerusalems øybyggvar, nåar og ombøninga andan. Og tar skulle hitje på meg, som tar av gata. Og tar skulle harma han, og ein harmar iver hans er øynasta son. Og skulle være i borskløyga iver han, ein som er i borskløyga iver hans er fyrsta føtta. Skulle hitje på meg, sier han, som tar av gata. Gata til å stinke utjøknen. Tar stunke utjøknen Jesus og krossen. Og skulle harma han, og en harmar iver sin øynasta son. Jesus er Guds øynborne son, da. Det er Jesus. Og skulle være borskløyga iver han. Ja, etter øynene deg, Gud skal hettle ut andan, at han skulle knappt bli suttja hva det var gjørst. At det var Jesus var Messias, og at det var tøy som gav han opp på krossfestvannet. Det var skulle harma, gråte i hverandre, du varst. Og hver er det så det stender? Ja, så stender det her til Zakaria 13, 6, i neste kapitlet. Og ein skal sia vi han, kvæt er Jesus svaren i hånden tøynen. Ta skal han svære, tei, hver vi var sardur i huset vina møyna. Og i huset vina møyna. Tid krossfeste meg, tid dråpe meg, men jeg kallte ikke møyna viner allukkavel. Halleluja. Hva er det svaren i hånden tøynen? Og han skal sia vi han, hva er det svaren i hånden tøynen? Det skulle suttja han. Anlitt til anlitt. Ta vi han komen. Og ta han kommer atter, ta han sier koma ordentlig av ta han kommer nye til hjørne, ta koma vidt vi honom. Tog jeg skriva stendur her til Zakaria. Zakaria 14:5. Ja. Tja Zakaria 14:5. Og til skulle flytja til fjalladalen, til fjalladalen skal røkka et asal. Ja, til skulle flytja, lukka som du flyttu fra
fyrir framman gjerskjoltan av døven Usja kongs av Juda, og Herren godmun skal koma, og atler hinner høylavo vid her. All his saints with thee. Det er ikke hans høylavo enklar, det er høylavo. Ja. Halleluja. Her han skal koma. Da skal han stuja nere av oljefjallet, det stender på en tilrøysene. Og han sa føt, i vers 4, Zakaria 4:4, og han sa føtter skulle standa at det oppi Olivenfjallet, som framfor Jerusalem, Estan 4. Olivenfjallet skal klovna i Miotes, mot Estri, mot Vestre, og her skal være en seramikkel dalur. Og du, det stender ikke gjerningen apostlene 11 at han får opp fra Olivenfjallet, og tar stå og starte opp etter, tar stå og knapplet for ønklen kjattamon, og sa, hva standa det der opp etter? Jeg synes samme Jesus som er tidsen fra til kom til himmels, skal av samme hånd komme atter. Det vil si han kommer atter ned av Olivenfjallet, og det er det som stender her. Og ta kom hans høyla av vinen, ta vi ved i himmelen til Brittlevs kvaldmål til Lamsens, og komme ned av vinen ned av Olivenfjallet, og ta skal han tøyne Antikristi, som tar i kommet med jøten, som han sier, in the nick of time, og i sørste løte, og bjerge Israel, og skal genge inn i tempelet, og vise dem hentersynner, til naglamerker, og de skulle kjenne han, og de skulle gråte i han, alle 18 og alt Israel skal være frelst etter øyne deg. Og da kom jeg ned vi, og Jesus sier, fær du å være her konkur iver Zimbabwe, eller også, det var omkring bojen her. Og de fleste de har sett iver øyne bojen, 5 bojen, 20 bojen. Vi kommer råa hjørne, vi kommer arva hjørne, det er rett for så, kommer arva hjørne, være konkar av hjørne, 1000 år. Ta bara makka rätt. Halleluja. Amen.